Ok. Hei alle sammen. Det er Elias Lyde Production her. Jeg har også hørt et lydopptak på den videoen med liste over skumle lydopptak som jeg snakket om i min forrige video. Skal jeg nå snakke om et annet opptak som var i samme video. Bare det her er noe litt annet. Det høres ut som at det er en dame som synger opera, men det er en mann. Og på Wikipedia så står det: en castrato er en type mannlig sangstemme som produseres av kastrering av sangeren før puberteten. Det er nok internett på meg for i dag. Jeg får helt grøsninger i hele kroppen.